og ønske alle sammen velkommen til Klesrådet og til lanseringen av Bruktmarkedsrapporten til oss og fra oss i Finn. Hvert år så kaster vi fullt brukbare materialer for utallige milliarder rett på søppeldynga. Hva er det beste brukt eller arvekuppet du har gjort, og hva ville du aldri kjøpt brukt? Mamma og pappa sin gamle seng. Er du sikker på at ikke du må svare på det? Hva vil du aldri ha kjøpt? Er helt elendig. Kjøpte langrennsbrukt. Veldig fornøyd med det. Ja. Da kan du sette i boden uten å ha dårlig samvittighet. Ja, men tenk, for de har jo vært brukt en gang. Jeg er redd i miljøet, og jeg hater ski. Moren min ønsker at jeg skal bruke hennes brudekjole når jeg gifter meg. Jeg er veldig tvil om det er det beste for mitt visuelle uttrykk på selveste bryllupsdagen. Men jeg vil jo ikke såre henne. Hva skal jeg gjøre? Når du får en duk til å se sånn som det her ut, så får du vel til å redesigne mammas kjole til å se som noe helt nytt som du har lyst på. Det er vel ikke, så dette vet du bedre. Ja. Men man kan sikkert gjøre gul til gråstein i redesign. Og litt ekstra fint da. Og man må bytte tanker igjen. Tenk sånn, det er flott å bruke samme kjole som mor min. En 20-årssyklus imot det. Ja. Dette har jeg erfart liksom, smertelig selv nå, som er 40 år. Akkurat 200 du da. Ja, men jeg har rukket at liksom, min videregående mot det er fullt i bakken av det. Det man aldri trodde man skulle se igjen. Jeg håper at jeg tar en liten titt på bruktmarkedsrapporten, og tar en gode valg for miljøet når det går ut av det. Ha det bra, alle sammen!